President, først vil jeg takke interpellanten for en viktig debatt. Jeg glad for regjeringens mål på området. Vi skal være verdensledende på HMS i petroleumsektoren. Det også et mål et samlet storting har stilt seg bak ved behandlingen av melding 29-2010-2011. Det viser oss igjen noe av styrken i det norske demokratiet, alle de områdene der hvor vi jobber tverrpolitisk og felles for å oppnå målsetninger vi sammen om. Trodde jeg, president. Trodde jeg. Fordi nå skal også dette polariseres. Vi leser det allerede i interpellasjonsteksten fra interpellanten. Hvorfor har man ikke lenger målsetningen om å være verdensledende? Og da holder det tydeligvis ikke, president, at man forteller at det fremdeles er målsetningen. Det holder ikke at man forteller hvordan man jobber for at man skal fortsette å nå dette målet. Det skal settes i tvil av Arbeiderpartiet. President, jeg tror den politiske debatten, de politiske resultatene som vi kan oppnå her i denne salen, vil bli langt bedre hvis vi klarer å opptre konstruktivt overfor hverandre. Hvis vi ikke polariserer uten grunn, men faktisk lytter til hverandre, lytter til hverandres synspunkter, lytter til hverandres erfaringer for å oppnå de beste resultatene. Arbeiderpartiet, som sier at de ønsker å være et konstruktivt opposisjonsparti, kan etter hvert prøve å være konstruktive. President, det er i dag et høyt HMS-nivå i norsk petroleumsvirksomhet. Men den ambisjonen om at vi skal være verdensledende, den er også et viktig signal til næringen. Fordi at med det signalet, så betyr det at man i det daglige arbeidet må strekke seg langt for kontinuerlig å forbedre sikkerheten. Og heldigvis så har denne regjeringen to tanker i hodet på en gang. Det er faktisk mulig. Og når man har det, så finner man at det er mulig å både ha et høyt fokus på HMS, og at man kan ha et fokus på kostnader. Begge de to tingene kan være i søkelyset. Og hvorfor bør begge de tingene stå fremme? Jo, det ene er jo selvfølgelig på grunn av ansattes helse, miljø og sikkerhet på arbeidsplassen. Men det andre er jo at dette skal være trygge, konkurransedyktige arbeidsplasser som er bærekraftige for fremtiden. Jeg ville tro at et parti som anser seg selv for å være tungt og ansvarlig, ville være med på en sånn tankegang. Det er altså ikke slik at den ene tanken utkonkurrerer den andre. Her må vi jobbe på begge plan. Og regjeringens ambisjon på sikkerhet, den er helt klar og bunnsolid.